President, jeg vil aller først starte med å gi ros til utenriksministeren for håndteringen av situasjonen på Krimhalvøya, og for at det har vært så tydelig rundt Russlands annektering av Krim, som du selv har sagt. Hvis vi trekker parallellen tilbake til 50-tallet, så må vi si at noe av det samme skjedde med Kinas inntog i Tibet. Og mitt spørsmål er om det her er en konflikt som på en måte er glemt, og som man har gitt opp. Og som du sier, hjertet nærmest. For 15 års tid siden så var du leder i Stortingets Tibet-komitee, og kanskje er det for lenge siden at du hadde et engasjement for den konflikten. Er det en tapt sak? Utenriksminister Brende. President, på 90-tallet så hadde Norge direkte dialog med Kina, både om menneskerettigheter generelt, men spørsmålet rundt Tibet ble tatt opp. Det har vært bred enighet i Norge, og Norge har anerkjent Tibet som en del av Kina. Det har vært og er norsk offisiell politikk. Vi skal videreføre vårt sterke engasjement for menneskerettigheter fremover. Det jeg forsøkt å gjøre i dag er å dele med Stortinget de dilemmaene vi står oppe i når Norge er i en spesielt vanskelig situasjon, for vi har ikke noe dialog med en av de nasjonene som har størst innflytelse i saker som betyr mye for Norge fremover og i dag.